Jeg skulle hatt et akkrediteringsbevis. Det skal du få, Veronica. Tusen takk. Du har, det var faktisk ditt her. Ja, hjertelig takk. Og velkommen til Sandnes i dag. Tusen takk, Marianne. Takk for det. Dette her som du ser her, det er nemlig den gyllene billetten som vi pressefolk får i dag når dronning Sonja kommer til Vitenfabrikken i anledning Sandnes by sin bursdag i dag. I alt så er det 45 akkreditert presse som skal være her og bivåne denne store begivenheten. Det er et lite slid, det kommer du til å få se. Sille Katrine, har du vært med på noe sånt som dette før? Nei, aldri. Det er kjempeskummelt. Hva er det du gruer deg mest til da? Hvis jeg gjør noe feil, så er det bare opps. I tillegg til et timeslangt besøk her i Vitenfabrikken skal dronningen overvære en lang rekke andre arrangement før åpningen av byjubileet i kveld. Det er ingen tvil om at besøket har krevd mye logistikkarbeid fra de involverte. Det var nytt og spennende, engasjerende, for det alle har lyst til å bidra, og så går det mye på at du må korte ned på innslag, for at tid er likevel begrenset. Men det var kjekt og lærerikt. Vi skal se på dronninga. Skal dere se på dronninga? Hvorfor kommer hun her til Sandnes da? Fordi Sandnes fyller år i dag. Er det sant? Hvor gammel blir byen? Jeg vet ikke. Nei, vet du det? 150. Oi, kjenner dere noen andre som er 150 år? Nei. Ja, nå er det bare 2 minutter igjen til dronningen skal komme her til Vitenfabrikken. Og jeg må skynde meg opp, for der oppe er mitt fotostopp. Unnskyld. Ja, det fikk vi ikke lov til. Ikke lov å snakke med dronningen nå. Så gikk det altså ikke på første forsøk, men med friskt mot i brystet fulgte med dronningens befaring inne i Vitenfabrikken. Pressen fikk orkesterplass og kunne bivåne dronningens møte med en strykekvartett og korsang fra Bogafjell skole. Skulle vi få en kommentar her? Unnskyld. Nå, dronningen. Det er litt vanskelig, men det er mye som skjer. Vi får prøve igjen. Pressetoget fortsatte så videre, og dronningen ble oppdatert på sykkelhistorie og fikk overrekt gave fra Sandnes Garn. Så ble Hennes Majestet eskortert opp og fikk se litt av barnehagens IT-prosjekt kalt Barnas Framtidsverk. Men hvordan går det egentlig med Riskaposten sin utsendte? Fikk du noen gode nære bilder av dronningen? Ja, jeg zoomte bare. Du prøvde ikke deg på å stille et spørsmål? Nei, det var skummelt. Da er vi tilbake til start, altså ut forbi hovedinngangen til Vitenfabrikken. Og det er nå det gjelder. Skal jeg få lov til å snakke med dronningen i dag? Oi, oi. Hvorfor ikke? Hvem er det som bestemmer det? Hvem er det egentlig som bestemmer sånt? Pressen skal fram, heter det, og til slutt ja, så fikk vi lønn for strevet. Unnskyld, dronningen har et tettbakket program i dag. Hva er det hun ser mest fram til? Det vet jeg ikke enda. Jeg må se det før. Hvordan var besøket på Vitenfabrikken? Det er greit, for når man fikk opp flottøys og syklerne på plass. Ja, altså, det skjedde jo. Jeg fikk snakke med deg. Jeg tror faktisk jeg var den eneste her. Jeg er veldig stolt og veldig glad i dronningen vår og denne byen som i dag viser seg fra sin aller beste side.